aí a tigreira no tabuleiro. Mas acho que estou à folha, Nica. Para ter em busca aí que tem. Mas para falar que eu estou livre, eu estou ali. Olá, garoto, estou com o teu olho. Até que sangue foi bonito, mas foi medicina. Dá-me tu lei, está até lixo comigo. Han var ikke engang helvets mett. Og magen riska som en hest. Og Lishka reiste i protest. Og Lishka har vært stående i stål. Og temperaturen steg til pluss 42. Og den dagen da overlegen så en, så var ikke han sluttet bort på metrologen. Jeg får meg ut av din og elektrisk utflokk. Og Lishkar er sort med ballong. Og sykesøt og spritt seg vekk og sang. Nei, Karl Johan. Ja, og jeg har vært både glad og fjern. Men en dag så kom det blod jeg strøtt. Og jeg var livrett for at Lishkar da død. Tæra på æra. Til slutt så hørte jeg operen i blæra. Det var jo med kost og en flask. Og stakkars Lishkar og stakkars Klas. Det var som overhengig skjøn i korsk. Og det var sendt til helsedirektør Mors. Og sendt takk i brev tilbake til medisin. Var god bedring til Lishkar min.